Laffy-taffy. Hvor er Stoffer M? Og hvem er den her Laffy-taffy? Følg med i neste episode. Vi har en i blå bringebær. En med cherry. En i strawberry, altså jordbær. Også en med banan. Vi kan begynne med blue raspberry, altså blå bringebær. Lite smak. Det står at det ikke er noen kunstige smaktilsetninger, så vi får bare håpe at det smaker litt ut de andre. Kirsebær. Veldig godt. Veldig mykt. Setter seg litt i tennene, men det får vi leve med. Banan. Den har smaket i hvert fall bedre enn den andre bananen. Den har smaket litt mer godteri og ikke så mye tannlege. Jordbær. Jordbær Taffy Laffy. Taffy Laffy, jeg har hørt om det på internett, men jeg har aldri sett det selv før på den måten. Her også står det pris, det er 3 for 99 cent. Og det, jeg vet ikke hva jeg betalte, men jeg betalte kanskje 5 kroner per stykk. Ja, jeg var gjettende. Vi kan ta en rating på alle sammen, alle de her 4 smakene. Så jeg ville egentlig gi det en 6'er. Det var overraskende bra. Det var god og mjuk. Smaket helt greit. Den første var litt lite smak, men til at det ikke er noen kunstige smaktilsetninger, så har det gjort det greit. Det er vanskelig, derfor folk bruker mye kunstig smak, for at du får en mer kraftigere, konsentrert tillaget smak, men av og til så kan det smake veldig falsk av produktene. Så derfor er det mye bedre at de heller koker ned ekte smaker, konsentrerer det mye bedre, og da bruker det i maten da, eller i godteriet for så vidt. Warheads også er en ting som jeg har sett mye på YouTube, folk bruker det, skal tydeligvis være. De her er ikke så sur. Det finnes mange som er veldig sur. Så jeg håper at det går bra. Her er da kunstig tilsatt smak. Sur var det. Her har du også blå bringebær. Det smakte nesten ingenting. Den andre smakte faktisk nesten litt mer. Og det her var kunstig, og det her var ikke kunstig. Så der, de vann litt på den der. Men fortsatt, det smaker helt greit. Det er type som. Oi. Å, den vannmelonen, den var god. Litt sur, men fortsatt god. Ja, nei, den var helt greit. Det er ikke sånn typisk godteri som jeg ville ha kjøpt sånn til vanlig. Blanding av litt for søtt og ikke søtt. Det er veldig rart å si, men mye av godteri er veldig, veldig, veldig søtt. Men noe er, du kjenner at det er søtt, men det, du får ikke ondt i munnen. Sånn som jeg prøvde meg på en til sånn her jawbuster i sted, mens jeg ventet på at kameraet skulle lade. Og det var ikke noe godt i det hele tatt. Det smakte mye som, hvis dere har prøvd å pakke sånne der suketter som du har i teen, som gamle folk har i teen. Hvis du har prøvd å pakke sånn i munnen og får den der søtningsstoffsmaken i kjeften, sånn var det å spise en sånn. Når smaken på utenpå hadde gått bort, så smaket det egentlig bare suketter, og det var absolutt ikke noe godt. Så
De to siste, egentlig en godteri. Det er mer en drikke. Og det er Kool-Aid. Du har en Kool-Aid med, som er en Tropical Punch. Og en som er Blue Raspberry, altså blå bringebær. Så jeg skal ta dere med inn på kjøkkenet, så skal dere få se hvordan det her fungerer, hvordan man lager den, og skal jeg prøve å vurdere hvordan da det smaker også. Så dere skal få være med meg ut på kjøkkenet, så snakkes vi der. Ja, da er vi inne da på kjøkkenet, så jeg håper lyden er bra nok for dere, siden jeg ikke har en ekstern mikrofon her ute. Men Kool-Aid, vært mye reklame om at en sånn diger krukke kommer og hoppende ut til veggen og bare Kool-Aid, woo! Kool-Aid, woo! Jeg skal vise dere den her. Så får vi se hvordan det ser ut. Så skal jeg gå gjennom hvordan dere blander en sånn her pose. Det står her at du skal ha en cup of sugar. For at den er ikke søt da, så derfor må man ha litt sukker i sjøen. Her kan man egentlig bestemme litt hva man har lyst til å ha oppi. Altså, jeg liker å drikke litt søt. Så jeg har litt ekstra sukker i. Tømmer vi pulver oppi. Kan ikke se så mye av pulveret her nå. Men det skal være ca. 1,8 liter vann. To quarts, altså to kvarter. Som er da en kvart er ca. 900 milliliter. Så ca. 1,8 liter skal du blande oppi her. Så vi får se nå hva som skjer. Når vi blander vann oppi her. Sjekk her. Se på det her. Altså, se den blå fargen. Sånn der. Litt tett under to liter med vann. Rører rundt, og så det her kan hives i kjøleskapet, eller hive opp i en mugge med masse isbiter. Vi kan jo ta en liten smak her med skjea, bare for å teste. Greia med de her også, det er at hvis vi får stå litt, så blir det mye kraftigere smak på, sånn er det med mye av mat. Samme som forrige gang, så ble jeg ikke helt begeistret over alt av godteriet, dessverre. Det er mye godteri i Norge som er mye bedre enn tydeligvis det de får i Amerika, men fortsatt mye spennende, mye spesielle smaker på grunn av at mange bruker falske smaker, så får du litt sånn, du kjenner mye at det er falske smaker, og det er ikke alltid det er like godt. Noen ganger funker det, noen ganger funker det ikke så bra. Så jeg håper fortsatt dere liker at jeg lager sånne her videoer. Det vil komme mer type sånne her videoer. Forhåpentligvis får jeg brukt kjøkkenet litt mer når jeg lager de her videoene. Hvis dere er interessert i det. Jeg håper at dere har lyst å hive en like opp. Gjerne kommenter. Er det noe dere ikke liker? Er det noe dere liker? Så gjerne komme litt konstruktiv kritikk. Eller bare en sånn her... Godt jobba, Kristoffer! Så får vi bare peis på, og så snakkes vi i neste video.